Hei, og velkommen til Det indre liv i Nordstrands IF. Her sitter vi med Per Inge Jakobsen, som er sportssjef og A-lagstrener for Nordstrand i 2015. Og i fjor så rykket dere opp fra 4. divisjon. Kan du fortelle litt om den sesongen? Ja, det stemmer det. Nei, fjorårssesongen den var veldig positiv sett med A-laget til Nordstrands øyne. Opprykk, vi hadde vel en finale i vinterserien i Manglerhallen mot Fagerborg, som dessverre tapte. Vi fikk en NM-kamp mot Vålerenga. Vi vant Obos-cupfinalen, som Oslo-mesterskapet, så fjorårssesongen skal vi absolutt ikke klage over. Så får vi se nå når vi skal opp et nivå på om vi klarer å gjenskape noe av det gode som vi gjorde i fjor. Ja, for hva blir forventningene til årets sesong? Ja, nå spør du godt. Forventningen blir vel at vi i utgangspunktet skal prøve å holde oss, men at vi må prøve oss å bite fra oss litt. For jeg føler det at vi har et bedre lag i år enn vi hadde i fjor. Større tropp, større konkurranse, som gjør at jeg tror at vi skal klare å bite godt fra oss, og kanskje kjempe litt høyere opp enn det med nedrykk, selv om det er selvsagt hovedmålet. Har vel sagt det sånn på en spøk at man skal klare 35 poeng, og det er vel litt alvor i det, tror jeg. Da klarer vi det, så er vi i hvert fall sikre at vi får spille 3. divisjon i 2016. Kan du fortelle litt om denne spillestallen som du nevnte? Er det kommet noen forsterkninger? Ja, det er jo i utgangspunktet så har vi egentlig bare mistet to stykker fra i fjor. Det er Jarle Kremer og Fredrik Akselsen som har valgt å trappe ned og gått ned til Bekkelaget rett bort i gata her og spiller 4. divisjon. Mens vi har fått inn 10 spillere som er jo oppe i en 27 spillere nå i troppen. Og det er vel 27 spillere som har lyst til å starte oss, som er i stand til å kunne gjøre en innsats for laget, som gjør at den troppen og den bredden i troppen, det tror jeg det er få andre tredje divisjonslag som har. Ja, det kan godt være at det er flere tredje divisjonslag som kan kjempe med førsteelveren vår og har vel så gode enkeltspillere, men den troppen og den bredden i troppen tror jeg det er få som skal klare å kjempe med, om man skal. Man skal ikke være avhengig av at en eller annen blir skadet. Jo. Senere i dag så møter dere Ski i NM, første kampen der. Hva kan du si om Ski? Hva vet vi om Ski? Ja, vi vet egentlig ikke alt for mye. Skulle gjerne hatt det som de har på tippeliganivå og kan se uendelige timer med video, men vi har dessverre ikke fått sett i noe særlig. Men vi skal likevel klare oss å gi dem en kamp, og vi vet at de har et godt lag på papiret. Det er flere av dem som har spilt i Follo tidligere. Du har Benjamin Dahl Hagen som spilte i Vålerenga, som spiller stopper der nå, så vidt jeg forstår. Så det er klart at det er et godt fotballag, et godt 4. divisjonslag med mye gode fotballspillere. Men jeg tror at utover en lang kamp så forventer jeg at vi skal bite fra oss, at de skal få løpe litt. Og er du gammel avdanket fotballspiller, så har du ikke lyst til å løpe for mye. Og da, hvis det blir standard, om jeg klarer å sette den fra start, så tror jeg at Ski skal få slite. Men hvis de får denne positive gløden fra starten av, så tror jeg at det kan bli en langt jevnere kamp enn vi håper og tror. I tillegg til å være A-lagstrener, så er du også sportssjef i klubben. Kan du fortelle litt om hva du har gjort rundt yngres avdeling før denne sesongen som kommer nå? Ja, det vil jo mer si at det er hva vi har gjort. Det er mye positivt som skjer i klubben om dagen. Vi jobber samlet mot det å skape en spillerutviklingsklubb ut av Nordstrand. De blir en god base for spillere som har lyst til å komme opp og frem, samtidig som de skal ta vare på de som egentlig bare har lyst til å spille fotball og holde seg oppover der. Så det vi har gjort nå på det aller yngste, er at vi har ansatt Thomas Holm som barnekoordinator og skal ta seg av laget fra 6 til 12 år. Vi har Madeleine Valde på jentesiden som
som tar seg av de jentelagene prøver å promotere det litt, og har hatt veldig suksess med jentesatsingen vår de siste årene, og da ønsker vi å fortsette der. Vi ønsker å få en større andel jenter som spiller fotball, og det er vel de to største grepene vi har, og så har vi fått inn noen gode trenere på aldersbestemte lag, som deg selv og et par til, så jeg tror fremtiden til Nordstrand ser veldig lys ut. Men hva kan vi som tilskuere forvente av yngre lag i år? Man vil forvente noen yngre lag som etter hvert vil tilnærme seg den måten som Nordstrand ønsker å spille på. Vi ønsker å være førende lag, vi ønsker å ta vare på ball og spille ball innad i laget, uansett om man spiller på et første lag eller om man spiller på et tredje lag. Vi ønsker å ha en lik filosofi gjennom klubben, der laget får muligheter til å bli trygg på rollene sine, bli trygg på arbeidsoppgaven som ligger i en fotballkamp. Og at de arbeidsoppgavene ikke varierer for mye fra lag til lag eller fra årgang til årgang, men at man prøver å ha en filosofi som klubben står for, og den blir jo bygd mye ut ifra et spillerutviklingskonsept, samtidig som man ønsker å ha veien opp til et eventuelt A-lag så kort som mulig. Og skal man være god, skal man hospitere og være trygge på rammene, så er det viktig at man vet rollen sin og vet hva den rollen som du spiller innebærer. Det er det som jeg holder på å implementere mye nå om dagen, og vi kommer til å bruke mye tid på det på treningsleiren i Danmark, der vi er jo 260 stykker som drar på en årlig treningsleir fra alle lager fra G11 opp til A-laget, og det vi gleder oss veldig til det, og jeg tror at det skal bli en videre suksessfaktor for at Nordstrand skal fortsatt være gode i årene fremover. Litt tilbake til A-laget til sist. Hvorfor skal nordstrandsfolket komme og se A-laget i år? Ja, hvorfor skal de det? Nei, det er jo fordi at det er mye solskinn på Niffen. Det er gøy å være her. Mye folk, mye kjent folk. Også skal A-laget i år fremstå på mye samme måte som i fjor. Det skal være et lag som er spillende. Det skal være attraktivt å se på dem. Det skal være et lag som tør å angripe og tør å ta vare på ballen. Så jeg tror nok til at sett med Nordstrand senere, så tror jeg det skal bli veldig gøy å følge Nordstrand videre. Og da ønsker vi Nordstrands A-lag lykke til i 3. divisjon, og da ønsker vi deg velkommen på kamp i 2015.